heter Fitness, utover det man forbereder meg i dag, på styrkemoment. Og vi kjører hvert vending til høyre. Kvart vending til høyre. Kvart vending til høyre. Til høyre. To skritt bak. To skritt bak. To skritt bak. Nummer 15, trekk hit. Bare følg på. Følg på. Stå på krysset. Kort vending til høyre. Kort vending til høyre. Det er ikke alle som blir utropt til Norgesmester to ganger på samme dag.